politimester Bastian og er en vennlig mann. For det syns jeg man skal være hvis man kan. Hvor buksa mi? Hvor skjorta mi? Alt det er det samme tøyset. Ingen vil rydde opp, og ingen gjør det. Vi burde jo hatt noen som kunne rydde opp etter oss. Kanskje vi kunne røve en? Vi røver frøken Sofie. Politimester! Røverne skulle vært arrestert for lenge siden. Ja, men har du noen gang arrestert folk som har en løve? Noe må gjøres! Se på det! Huffa meg, og huffa meg, jeg er så sint og fin. For alt er bare tøys og tull i Kardemommeby. Vi lister oss og stink på tå når vi skal ut og røve. Et damemenneske skal vi få, for det kan vi bedre. Røverne! Kom! Kom igjen! Forsiktig! Nei, nei, nei! Nå er dere fanget! Trekk deg, stjålet! Det kan da ikke være mulig. Det brenner i tårnhuset! Vær så god, vasker. Jeg vil ikke vaske meg. Nei, nei. Så får du ikke noe mat heller. Dette er det dummeste vi noen gang har røvet.